Hala! Du har ikke sett sånn bil før? Nei. Nei. Bare på bildet av Amerika. Jeg må ikke røre den ennå, Helene. Hvordan virka bremsene, Tommy? Myre til, og frikk om noe. Han går da litt også, når han først kom i gang. Ja, det var sikkert bare at han må forsøke, kanskje. Er det bensin på den, Tommy? Det er ikke helt av skolen at du må spørre.
og fjellet går nå. Stor viken! Det var den turen. Ja. Å, du, jeg måtte bare se. Ja, det er fine på Mira. Mangler det jo skilt da. Ja, han har prøveskilt. Han skal få skiltet på. Hvor var det? Nå var det en sånn gammel Brixen Stratton, vet jeg. Han fra 1920. Bensin. Ja. Han fikk en fra Amerika her 3 uker siden, eller 14 år siden. Det er litt skummelt i trafikken da. Å kjøre innland. Det er litt skummelt. Ja, du vet du kjører så kaffe her, vet du.
Klarer jeg alt? Ja, det var siste rundt, Tommy. Ja, det var siste tur. Vi kommer i gang, Irene. Ja, men vi tar meg, Tommy. Hvordan er det? Sånn. Det er så flyr jeg vil ta. Ja, det er noe. Gå med mens jeg starter. For sikkerhets skyld. Ja. Flaksa. Her om dagen så kjørte bilen ifra han far. Han far fløy etter. Jeg tar det helt av. We'll be right back.
McCluskey from Palm Springs reporting for Embassy Sports of America.